Chance. There's that stopping power. Yeah.
like some like a biker outfit. Oh. Nå er det vel bare egentlig å... Lurer på kanskje skal jeg ha med en sånn biker store nedi... Nei, oppe i Ødemarka. Jeg må kanskje kjøpe noe før jeg begynner å kjøpe sykler. Kjøpe noe hus først. Mhm.